Leksjon 1. Lyttingens kraft. God ettermiddag, Anna. Jeg har reflektert over viktigheten av kommunikasjon. God ettermiddag, John. Det er et viktig tema. Hvilke aspekter vurderer du? Jeg tenkte på hvordan jeg skulle ta meg tid til å lytte til hva folk hadde å si. Lytting er virkelig en uvurderlig ferdighet. Hvorfor tror du det er viktig? Folk setter pris på en god lytter. Det fremmer tillit og tilknytning. Absolutt. Når noen føler seg hørt, bekrefter det følelsene og opplevelsene deres. Nettopp. Aktiv lytting kan forvandle samtaler til meningsfulle interaksjoner. Har du alltid vært en god lytter, John? Jeg har gjort en bevisst innsats for å forbedre lytteferdighetene mine opp gjennom årene. Det er prisverdig. Hvilke teknikker har du funnet nyttige? Jeg fokuserer oppmerksomheten min på den som snakker, og unngår å avbryte dem. Det er viktig. Å la noen bli ferdige hjelper dem å uttrykke tankene sine fullt ut. Ja. Jeg holder også øyekontakt for å vise at jeg er engasjert. Disse ikke-verbale signalene kan utgjøre en betydelig forskjell i kommunikasjonen. Det gjør de absolutt. Folk føler seg verdsatt når ordene deres blir verdsatt. Hvilke andre ferdigheter bidrar til effektiv lytting? Å stille åpne spørsmål oppmuntrer til dypere samtaler. Det er et godt poeng. Det viser at du er interessert i talerens perspektiv. Jeg praktiserer også empati, og prøver å forstå følelsene og synspunktene deres. Empati forsterker forbindelser. Det gir en dypere forståelse av andre. Ja. Har du hatt noen erfaringer der lytting gjorde en forskjell? Ja. Jeg lyttet en gang til en venn som slet med en vanskelig avgjørelse. Hvordan hjalp det å lytte henne? Bare det være der for henne ga henne en følelse av støtte. Det ga henne muligheten til å klargjøre sine egne tanker. Det er effektfullt. Noen ganger trenger folk bare en sparingspartner. Nettopp. Å lytte gir ikke bare støtte, men kan også føre til personlig innsikt. Jeg tror alle kan forbedre lytteferdighetene sine med øvelse. Jeg er enig. Det er en ferdighet som kan forbedre både personlige og profesjonelle forhold betraktelig. Ja. Folk føler seg ofte mer knyttet til de som lytter oppmerksomt. Sant nok. Forhold basert på tillit og forståelse har en tendens til å være sterkere. Har du lyst til å dele andre erfaringer knyttet til lytting? Ja visst. På jobb prøver jeg å lytte nøye til kollegenes ideer under møter. Det er en smart tilnærming. Det fremmer samarbeid og innovasjon. Ja. Det viser dem at innspillet deres verdsettes og oppmuntrer til lagånd. Teamdynamikken forbedres betraktelig når alle føler seg hørt. Lytting er et kraftig verktøy for å bygge relasjoner på alle områder av livet. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er bemerkelsesverdig hvor enkelt det er å være til stede for noen andre. Og ved å gjøre det bidrar vi til en mer medfølende verden. Det er målet. Små handlinger av forståelse kan skape positive ringvirkninger.
Jeg gleder meg til vår neste diskusjon om kommunikasjonsferdigheter, John. Det gjør jeg også, Anna. Sammen kan vi utforske hvordan vi kan fremme dypere forbindelser gjennom å lytte. Leksjon 2, en dag med shopping. God ettermiddag, Anna. Du virker veldig profesjonell i dag. God ettermiddag, John. Takk. Jeg føler meg komfortabel i dette antrekket. Det passer deg absolutt. Du oppfører deg alltid med selvtillit. Jeg setter pris på dine hyggelige ord. De betyr mye for meg. Jeg setter pris på din profesjonalitet. Har du tenkt på planene dine for helgen? Jeg vurderte å dra til kjøpesenteret i morgen. Det høres ut som en god idé. Leter du etter noe spesifikt? Ja, jeg trenger et nytt par sko til jobb. Sko kan avgjøre om et antrekk avgjør eller ikke. Har du en spesiell stil i tankene? Jeg ser etter noe stilig, men likevel komfortabelt. Jeg kommer til å stå mye på beina. Komfort er viktig, spesielt i profesjonelle omgivelser. Har du sjekket noen nettbutikker? Jeg har sett på nettet, men jeg foretrekker å prøve ting personlig. Det er lurt. Hvert merke kan passe forskjellig. Nettopp. Jeg har også lyst til å utforske noen nye klesalternativer. Shopping kan være en herlig opplevelse. Det gir rom for kreativitet i valg av antrekk. Ja. Jeg liker å uttrykke personligheten min gjennom klærne mine. Hva med at vi drar til kjøpesenteret sammen? Det kunne vært morsommere. Det hadde jeg elsket. Å handle med en venn gjør opplevelsen hyggelig. Utmerket. Vi kan dele meninger med hverandre mens vi leter etter de perfekte varene. Ja. Innspillene dine er alltid nyttige. Jeg vil være på utkikk etter plagg som passer din stil. Det setter jeg pris på. Jeg håper å finne noe allsidig til både jobb og uformelle utflukter. Allsidighet er nøkkelen. Det lar deg maksimere garderoben din. Jeg skal også sjekke ut tilbehøret. Det kan forbedre ethvert antrekk. God idé. Et fint belte eller skjerf kan forvandle et antrekk fullstendig. Nettopp, og de tar heller ikke mye plass i et skap. Det gjør dem ideelle. Skal vi møtes 12:00 på kjøpesenteret? Middag fungerer perfekt. Jeg tar også med noen returvarer. Effektiv shopping er den beste typen shopping. Jeg er enig. Jeg gleder meg til shoppingeventyret vårt. Jeg også. Det blir hyggelig å utforske de nyeste trendene sammen. Vi kan også oppdage noen skjulte perler i butikkene. Ja, virkelig. Uventede funn gjør shoppingen enda mer spennende. Gleder meg til å prøve noen klær og sko. Jeg gleder meg til å se hva du finner. Takk for at du ble med meg, John. Selskapet ditt vil gjøre opplevelsen enda bedre. Det er en glede for meg, Anna. Sammen skal vi ha en fantastisk dag på kjøpesenteret. Leksjon 3. Samarbeid for trening. God morgen, Anna. Har du bestemt deg for å bli med på treningssenteret ennå?
God morgen, John. Ja, jeg har endelig meldt meg på. Det er fantastisk. Det gleder meg å høre. Takk. Jeg gleder meg til å starte treningsreisen min. Selvfølgelig kan vi være treningskamerater og nå målene våre sammen. Det hadde jeg elsket. Å ha en treningspartner gjør opplevelsen mye morsommere. Absolutt. Vi kan motivere hverandre til å være konsekvente. Konsistens er nøkkelen til å nå ethvert treningsmål. Hva er dine treningsmål? Jeg har som mål å bygge muskler og forbedre min generelle utholdenhet. Det er flotte mål. Jeg vil fokusere på vekttap og tone kroppen min. Å kombinere målene våre kan føre til varierte treningsrutiner. Ja. Vi kunne veksle mellom styrketrening og kondisjonstrening. Den planen høres effektiv ut. Å variere treningsaktene våre vil holde det interessant. Enig. Hvilken type øvelse liker du best? Jeg liker spesielt godt vektløfting. Det er givende å se fremgang i styrke. Vektløfting er en utmerket måte å bygge muskler på. Jeg er ivrig etter å lære mer om det. Jeg viser deg gjerne noen grunnleggende øvelser. Takk. Jeg setter pris på veiledningen din. Hva med kondisjonstrening? Jeg liker å løpe på tredemølle eller sykle. De bidrar til å forbedre kardiovaskulær helse. Jeg foretrekker høyintensiv intervalltrening. Det er effektivt og får pulsen opp. HIIT kan være veldig effektivt for vekttap. Jeg gleder meg til å prøve det sammen med deg. La oss lage en balansert timeplan som inkluderer både styrke- og kondisjonstrening. Det høres fantastisk ut. Å ha en strukturert rutine vil hjelpe oss å holde fokus. Ja. Jeg kan også følge med på fremgangen vår underveis. Det er en god idé. Å spore fremdriften holder oss ansvarlige. Det vil motivere oss til å nå milepæler. Når vi snakker om motivasjon, skal vi tenke på kortsiktige belønninger for å nå målene våre. Belønninger kan være en morsom måte å feire suksessen vår på. Hva har du i tankene? Kanskje vi kunne unne oss et godt måltid eller en morsom aktivitet etter å ha nådd et mål. Det elsker jeg. Å nyte en belønning vil gjøre reisen mer givende. Har du et konkret mål vi skal nå? Jeg tror det ville være en god start å sikte på regelmessig trening i en måned. Det er et realistisk mål. Etter en måned kan vi evaluere fremgangen vår. Ja. Denne planen vil skape en følelse av prestasjon. Jeg tror på oss begge. Sammen kan vi klare dette. Jeg setter pris på støtten din, John. Det utgjør en forskjell. Jeg gleder meg til å starte denne reisen med deg, Anna. Jeg også. La oss skape treningshistorien vår sammen. Sammen skal vi holde motivasjonen oppe og nå målene våre. Leksjon 4. Fellesskapets kraft. God ettermiddag, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig fellesskap er. God ettermiddag, John. Jeg er helt enig. Fellesskap bringer folk sammen. Ja, det er sant.
De fremmer forbindelser mellom individer fra ulike bakgrunner. Absolutt. Dette mangfoldet beriker våre erfaringer og perspektiver. Det hjelper oss å forstå hverandre bedre. Delte opplevelser skaper bånd. Ja. Å delta i arrangementer i lokalsamfunnet kan styrke disse båndene ytterligere. Hvilke typer samfunnsarrangementer har du deltatt på i det siste? Jeg var på en lokal festival forrige helg. Den viste frem vår kulturarv. Det høres fantastisk ut. Festivaler fremhever ofte det unike ved et fellesskap. Ja. Det var forestillinger, matboder og kunstutstillinger. Slike arrangementer gir en plattform for kunstnere og utøvere til å skinne. Nettopp. Det lar enkeltpersoner uttrykke seg og feire kulturen sin. Fikk du muligheten til å møte nye folk på festivalen? Ja. Jeg møtte flere lokale håndverkere. Lidenskapen deres var inspirerende. Det er fantastisk. Å samarbeide med håndverkere kan føre til en dypere forståelse for arbeidet deres. Jeg er enig. Historiene deres ga håndverket deres et personlig preg. Samfunn blomstrer når folk deler sine talenter og historier. Ja. Det bidrar til å skape en følelse av tilhørighet. Har du vurdert å være frivillig i samfunnsprosjekter? Det har jeg. Frivillig arbeid kan være en givende måte å bidra på. Absolutt. Det gagner ikke bare samfunnet, men fremmer også personlig vekst. Jeg vil gjerne hjelpe til med å organisere lokale arrangementer eller rydde opprydding i lokalsamfunnet. Det er utmerkede initiativer. De viser engasjement for lokalsamfunnets velvære. Jeg tror at vi ved å samarbeide kan løse lokale utfordringer effektivt. Samarbeid fører ofte til innovative løsninger. Nettopp. Å kombinere ulike perspektiver kan gi kreative ideer. Har du tenkt på hvordan du kan spre bevissthet om samfunnsproblemer? Ja. Bruk av sosiale medier kan forsterke stemmene våre nå et bredere publikum. Sosiale medier er et kraftig verktøy for å mobilisere støtte og engasjement. Det kan bidra til å knytte kontakt med likesinnede personer som brenner for lignende saker. Samfunn blomstrer når folk jobber for positiv endring. Jeg er enig. Den kollektive innsatsen bygger sterkere nabolag. Det inspirerer også fremtidige generasjoner til å verdsette samfunnstjeneste. Vi må dyrke en kultur preget av engasjement, ansvar. Ja. Fellesskapsånden bør pleies og feires. Jeg gleder meg til å bidra til våre lokale initiativer. Sammen kan vi gjøre en betydelig forskjell. Jeg er spent på mulighetene som ligger foran meg. La oss fortsette å inspirere hverandre til å skape et levende og inkluderende samfunn. Leksjon 5. Tidløs visdom. God kveld, Anna. Har du noen gang tenkt over visdommen til store ledere? God kveld, John. Ja, jeg reflekterer ofte over innsiktene deres. Hvorfor nevner du det i dag? Jeg leste om kardinal Bernhard og hans tanker om liv og død. Og kardinal Bernhard? Han hadde en dyp forståelse av menneskelige erfaringer.
Ja, visdommen hans gir gjenklang selv i dag. Han understreket viktigheten av perspektiv. Det er fascinerende. Hvilken spesifikk lærdom syntes du var betydningsfull? Han snakket om å akseptere vår litenhet i universets enorme størrelse. Det er en ydmykende påminnelse. Den oppmuntrer til ydmykhet og takknemlighet. Nettopp. Å omfavne vår litenhet lar oss sette pris på skjønnheten rundt oss. Det minner oss om at livet ikke bare handler om individuelle prestasjoner. Ja. Det handler om forbindelser og erfaringer vi deler med andre. Relasjoner beriker livene våre. Hva annet la kardinal Bernhard vekt på? Han diskuterte viktigheten av å møte livets slutt med mot og ynde. Det er et sterkt budskap. Å forberede seg på det uunngåelige krever introspeksjon. Absolutt. Å leve fullt ut kan hjelpe oss å møte vår dødelighet med større fred. Jeg tror det oppmuntrer oss til å sette pris på hvert øyeblikk vi har. Ja, tid er dyrebar. Vi må ikke ta den for gitt. Hvilke praktiske skritt tror du vi kan ta for å leve ut denne visdommen? Først bør vi ha meningsfulle samtaler med våre kjære. Det skaper dypere forbindelser og felles forståelse. Deretter kan vi praktisere takknemlighet daglig, og sette pris på både store og små gleder. Takknemlighet flytter fokuset vårt fra det vi mangler til det vi eier. Til slutt beriker det livene våre å prioritere opplevelser fremfor materielle eiendeler. Ja. Minner varer lenger enn materielle ting. De former hvem vi er. Kardinal Bernhards visdom oppmuntrer oss til å reflektere over livene våre regelmessig. Refleksjon gir mulighet for personlig vekst og en klarere forståelse av vårt formål. Det hjelper oss også med å tilpasse handlingene våre til verdiene våre. Jeg håper å leve på en måte som gjenspeiler disse innsiktene. Vi kan alle strebe etter å legemliggjøre visdommen til de som var før oss. Takk for at du delte denne tankevekkende samtalen, John. Det er en glede for meg, Anna. Sammen kan vi oppmuntre hverandre til å leve meningsfullt. Leksjon 6. Omfavne sommereventyr. God ettermiddag, Anna. Hvordan har du nytt sommeren? God ettermiddag, John. Jeg har hatt det bra, men ikke så ofte som jeg skulle ønske. Jeg har tilbrakt tid utendørs. Det er viktig å omfavne sommersesongen. Hvilke aktiviteter har du klart å gjøre? Når jeg kan, liker jeg å gå på tur i fjellene i nærheten. Fotturer er en fantastisk måte å komme i kontakt med naturen på. Har du oppdaget noen nye stier? Ja. Jeg snublet over en vakker sti som fører til en fantastisk foss. Det høres fortryllende ut. Fosser er alltid et syn. Absolutt. Lyden av rennende vann bidrar til roen i opplevelsen. Går du ofte på tur alene, eller foretrekker du selskap? Jeg går vanligvis tur med venner. Det er hyggeligere å dele slike opplevelser. Jeg er enig. Fotturer kan fremme dype samtaler mens man nyter naturen. Ja. Jeg elsker å høre forskjellige perspektiver når jeg er omgitt av natur. Har du også vurdert andre sommeraktiviteter?
Jeg har tenkt på å arrangere en piknik. Det kunne være en fin måte å slappe av utendørs på. En piknik høres herlig ut. Hva har du tenkt å ta med til pikniken? Jeg ville pakket med meg smørbrød, frukt og forfriskende drikke. Enkelt, men mettende. Det høres perfekt ut. Å ta med teppe ville gjort det enda mer behagelig. Selvfølgelig. Jeg må huske å pakke med meg snacks som alle kan kose seg med. Snacks er viktig. De forbedrer den generelle opplevelsen av å være utendørs. Har du noen egne sommerplaner? Jeg planlegger å besøke stranden neste helg. Stranden er et fantastisk sted å tilbringe tid. Hvilke aktiviteter liker du der? Jeg elsker å bade i havet og spille strandvolleyball med venner. Strandvolleyball er gøy. Det kombinerer fysisk aktivitet med vennskapelig konkurranse. Ja, det er en fin måte å holde seg aktiv på i sommermånedene. Planlegger du å prøve noen vannsporter mens du er på stranden? Jeg har lyst til å prøve padlebrett. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve det. Padlebrett er en fantastisk måte å utforske vann på. Ja, jeg tror det gir et unikt perspektiv på kystlinjen. Sørg for å ta mange bilder mens du er der. Det skal jeg. Å fange minner er en viktig del av ethvert eventyr. Jeg er enig. Jeg ser ofte tilbake på sommerminnene mine med glede. Disse minnene tjener som påminnelser om gledelige øyeblikk tilbrakt utendørs. Jeg gleder meg til å skape flere minner i sommer. Jeg også. La oss utnytte det varme været fullt ut. Ja. Jeg håper å oppleve så mange utendørseventyr som mulig. Sammen kan vi planlegge noen spennende aktiviteter for resten av sommeren. Det hadde vært fantastisk, John. Jeg gleder meg til å omfavne sesongen for fullt. La oss gjøre det til et minneverdig sted. Sommeren byr på mange muligheter for utforskning. Leksjon 7. Planlegging av et hjemmeprosjekt. God ettermiddag, Anna. Jeg hører at du planlegger et oppussingsprosjekt. God ettermiddag, John. Ja, jeg har vurdert noen spennende oppussinger. Det høres fantastisk ut. Hvilke spesifikke endringer planlegger du å gjøre? Jeg ønsker å pusse opp kjøkkenet mitt og kanskje også oppgradere hagen. Det er utmerkede valg. Kjøkkenet er ofte hjemmets hjerte. Nettopp. Et moderne kjøkken kan gjøre matlaging og underholdning mye morsommere. Har du tenkt på hvilke verktøy du trenger til dette prosjektet? Ja, jeg har laget en liste over ting, men jeg må finne ut hva jeg har råd til. Har du et bestemt budsjett for verktøyene? Jeg vil gjerne holde det under $2000 hvis mulig. Det er et rimelig budsjett for viktige verktøy. Hvilke verktøy planlegger du å kjøpe? Jeg trenger en drill, en sag og kanskje noen håndverktøy som skiftenøkler og skrutrekkere. Dette er grunnleggende verktøy som vil være nyttige i mange prosjekter. Ja. Jeg vil også investere i materialer av høy kvalitet til oppussingen. Kvalitetsmaterialer kan utgjøre en betydelig forskjell i det totale resultatet.
Jeg er enig. Jeg håper å finne en balanse mellom rimelighet og kvalitet. Har du vurdert å handle under salg eller kampanjer? Det har jeg. Mange jernvareforretninger har ofte sesongsalg. Det er en smart tilnærming. Du kan spare mye ved å time kjøpene dine godt. Ja, og jeg planlegger å sammenligne priser i forskjellige butikker for å sikre at jeg får de beste tilbudene. Det er en klok avgjørelse. Undersøkelser kan forbedre budsjetteffektiviteten din betraktelig. Jeg lurer også på om jeg kan låne noen verktøy av venner eller naboer. Det er en god idé. Mange verktøy kan deles, noe som reduserer kostnadene ytterligere. Nettopp. Det bygger en følelse av fellesskap og kan også føre til nyttige råd. Samarbeid med andre kan berike prosjektopplevelsen din. Ja. Jeg skulle gjerne hatt noen venner med på en gjør-det-selv-dag. Det hadde vært en morsom måte å tilbringe dagen på. Dere kan ta fatt på oppgaver sammen. I tillegg kan det bli til et sosialt arrangement med mat og latter. En perfekt kombinasjon av arbeid og glede. Har du vurdert tidsfrister for oppussingen? Jeg planlegger å sette av noen helger til å gjøre kjøkkenet ferdig først. Det høres overkommelig ut. Å sette en tidslinje holder alt organisert. Jeg håper å bli ferdig før sommeren, slik at jeg kan nyte hagen etterpå. Flott idé. Du vil få et vakkert sted å slappe av i. Takk for støtten, John. Entusiasmen din er smittsom. Jeg gleder meg til å se renoveringen din bli virkelighet. Jeg holder dere oppdatert om fremgangen min. Jeg gleder meg, Anna. Sammen skal vi gjøre dette prosjektet til en stor suksess. Leksjon 8. Dybden av forståelse. God ettermiddag, Anna. Jeg har nylig fordypet meg i studiet av forskjellige religioner. God ettermiddag, John. Det høres fascinerende ut. Hvilke innsikter fikk du? Jeg utforsket islam, og jeg fant den dyptgående. Den har mange lag av betydning. Jeg er enig. Historien om islam har virkelig betydelig dybde. Og jeg sa til meg selv, innrøm Salomo, islams historie har en dypere betydning for deg enn noen av de andre store fortellingene. Det er en interessant refleksjon, John. Hvilke aspekter ved islam resonerte mest med deg? Det var fokuset på fellesskap som traff meg mest. Samhold er en integrert del av troen. Ja. Fellesbønnene og samlingene skaper en sterk følelse av tilhørighet. Nettopp. Deltakelse i ritualer understreker enhet blant tilhengere. Er det spesifikke læresetninger som har påvirket din forståelse? Konseptet medfølelse og nestekjærlighet er dyptgående. Å hjelpe andre er et kjerneprinsipp. Almisse, eller zakat, er en vakker praksis. Det forsterker sosialt ansvar. Det gjør det absolutt. Det minner oss om vår plikt til å hjelpe de som trenger det. Dette prinsippet kan anvendes utover religiøse kontekster. Medfølelse kan forvandle samfunnet. Sant nok. Det oppmuntrer enkeltpersoner til å handle for det felles beste.
Har du kommet over noen historier fra islamsk tradisjon som illustrerer disse verdiene? Ja. Historien om profeten Muhammed vektlegger vennlighet og tilgivelse. Livet hans er et eksempel på viktigheten av medfølende lederskap. Elevene kan trekke verdifull lærdom fra handlingene og avgjørelsene hans. Åndelige historier gir ofte veiledning som er relevant på tvers av kulturer. Absolutt. De lærer bort moralske verdier som gir gjenklang universelt. Dine refleksjoner har vekket min nysgjerrighet. Jeg ønsker å lære mer om disse temaene. Jeg anbefaler å lese tekster som utforsker disse læresetningene i dybden. Takk for forslaget. Jeg skal lete etter disse ressursene. Å forstå ulike perspektiver styrker empati og kulturell bevissthet. Ja, det hjelper oss å bygge broer mellom kulturer og religioner. Slike samtaler er avgjørende for å fremme gjensidig respekt og forståelse. Jeg setter pris på at du deler innsikten din med meg, John. Den har vært opplysende. Takk, Anna. Jeg liker alltid å diskutere viktige temaer med deg. La oss fortsette å utforske disse rike fortellingene sammen. Jeg gleder meg til vår neste samtale og oppdagelsene den vil bringe. Leksjon 9. Viktigheten av immaterielle rettigheter. God ettermiddag, Anna. Jeg leste nylig om immaterielle rettigheter. God ettermiddag, John. Det er et viktig tema. Hva oppdaget du? Jeg lærte at det er avgjørende for skapere å forstå rettighetene til all åndsverk som skapes. Ja, det er sant. Å beskytte åndsverk oppmuntrer til innovasjon og kreativitet. Nettopp. Uten skikkelig beskyttelse kan innholdsskapere miste anerkjennelse og økonomiske fordeler. Jeg er helt enig. Har du tenkt på hvordan du skal håndtere immaterielle rettigheter i samarbeid? Ja, jeg tror det er lurt å inngå klare avtaler på forhånd. Det gir mening. Hva slags avtaler ville du foreslå? Vi foreslår et felles eierskap av all immateriell eiendom som utvikles under samarbeidet. Felles eierskap gir begge parter en rettferdig fordel av sine bidrag. Absolutt. Det fremmer en følelse av likestilling blant samarbeidspartnere. Har du opplevd noen situasjoner der immaterielle rettigheter ikke har blitt forvaltet på riktig måte? Ja, jeg har sett prosjekter lide på grunn av misforståelser om eierskap. Det er uheldig. Klarhet i avtaler kan forhindre tvister senere. Nettopp. Det er viktig å kommunisere åpent om forventninger og rettigheter. Tror du at juridisk rådgivning er nødvendig for å inngå disse avtalene? Jeg tror det kan være nyttig, spesielt for viktige samarbeid. Juridisk ekspertise sikrer at alle aspekter blir vurdert og ivaretatt. Ja, det bidrar til å unngå potensielle juridiske komplikasjoner senere. Innen hvilke kreative felt ser du størst betydning for immaterielle rettigheter? Jeg mener at felt som kunst, musikk og litteratur er i stor grad avhengige av disse rettighetene. Absolutt. Innholdsskapere innen disse feltene er ofte avhengige av royalties for å tjene til livets opphold.
Å beskytte kunstnerisk arbeid sikrer at skapere får rettferdig kompensasjon. Har du noen gang møtt på utfordringer knyttet til immaterielle rettigheter i ditt eget arbeid? Heldigvis har jeg ikke møtt på betydelige problemer. Jeg er imidlertid fortsatt flittig. Det er klokt. Bevissthet om ens rettigheter er viktig i alle kreative bestrebelser. Absolutt. Det lar innholdsskapere forsvare arbeidet sitt når det er nødvendig. Jeg beundrer hvordan teknologi også har påvirket måten vi beskytter immaterielle rettigheter på. Ja. Digitale verktøy muliggjør enklere sporing og administrasjon av immaterielle rettigheter. Nettplattformer kan hjelpe skapere med å registrere verkene sine raskt. Den tilgjengeligheten oppmuntrer flere til å beskytte kreasjonene sine. Jeg setter pris på fremskrittene som støtter innholdsskapere på ulike felt. Jeg tror det er avgjørende å fortsette å lære oss selv om disse rettighetene. Ja. Jo mer informerte vi er, desto bedre rustet blir vi. Jeg gleder meg til å diskutere dette temaet videre i fremtiden. Det gjør jeg også, John. Sammen kan vi bidra til å øke bevisstheten om viktigheten av immaterielle rettigheter. Nettopp. La oss fortsette å kjempe for rettighetene til alle skapere og deres verk. Leksjon 10. Reisen til trening. God ettermiddag, Anna. Jeg hørte at du vurderer å melde deg inn på et treningssenter. God ettermiddag, John. Ja, jeg gleder meg ganske mye. Det høres ut som en god avgjørelse. Tilgang til mer utstyr og profesjonelle trenere er fornuftig. Jeg tror det vil hjelpe meg å nå treningsmålene mine mer effektivt. Absolutt. Profesjonelle trenere kan gi verdifull veiledning og støtte. Nettopp. Jeg vil være sikker på at jeg bruker de riktige teknikkene. Riktig form er viktig for å unngå skader og maksimere resultatene. Jeg har sett instruktører korrigere andre timen, og det har gjort en betydelig forskjell. Det gjør det definitivt. Har du bestemt deg for hvor ofte du planlegger å gå på treningssenteret? Jeg har som mål å gå minst 4 ganger i uken. Det er en solid forpliktelse. Å blande treningsøkter er nøkkelen til fremgang. Ja. Jeg planlegger å veksle mellom styrketrening og kondisjonstrening. En balansert rutine vil hjelpe deg med å bygge muskler og forbedre utholdenheten. Nettopp. Jeg vil også innlemme smidighetsøvelser, som for eksempel yoga. Yoga er utmerket for å forbedre fleksibilitet og fremme avslapning. Det er det. I tillegg gir det mental pause fra hverdagens mas og kjas. En helhetlig tilnærming til trening har en betydelig innvirkning på den generelle velværen. Det tror jeg helhjertet på. Har du noen treningsmål selv, John? Ja, jeg har også som mål å forbedre styrken og utholdenheten min. Det er fantastisk. Hvordan planlegger du å nå disse målene? Jeg har tenkt å fokusere på sammensatte øvelser som knebøy og markløft. Disse øvelsene er effektive. De trener flere muskelgrupper. Ja. Jeg håper også å innlemme løping i rutinen min for å forbedre kardiovaskulære rutiner.
Løping kan være forfriskende. Har du løpt noen løp før? Jeg fullførte et halvmaraton i fjor. Det var en utfordrende, men givende opplevelse. Det er imponerende. Jeg håper å få løpe et løp i fremtiden også. Du burde absolutt gjøre det. Trening til et løp kan være både morsomt og motiverende. Jeg skal huske på det. Jeg setter pris på oppmuntringen din, John. Det er en glede for meg. Å støtte hverandre kan føre til suksess. Det er så sant. Jeg gleder meg til å dele treningsreisene våre sammen. Jeg også. La oss inspirere hverandre til å holde oss aktive og nå målene våre. Jeg er ivrig etter å se fremgangen vi kan gjøre. Sammen kan vi gjøre treningsreisene våre hyggelige og givende. Leksjon 11. De beste utskriftsløsningene. God morgen, Anna. Jeg har vurdert å oppgradere skriven min. God morgen, John. Det høres ut som en god idé. Hvilken type skriver tenker du på? Jeg vurderer mellom en blekkskriver og en laserskriver. Det er et vanskelig valg. Jeg har hørt at en laserskriver er bedre for dokumenter. Ja, jeg har funnet ut at det stemmer. Laserskrivere er generelt raskere og produserer skarp tekst. De pleier også å være mer kostnadseffektive for utskrift av store volumer. Hva med startkostnaden? Laserskrivere kan være dyrere i starten, men de sparer penger i det lange løp. Det er et godt poeng. Hva skriver du hovedsakelig ut? Jeg skriver vanligvis ut dokumenter og rapporter for jobb. Av og til skriver jeg ut presentasjoner. En laserskriver virker godt egnet for dine behov. Har du vurdert fargelaserskrivere? Det har jeg. De tilbyr også utmerket kvalitet for fargegrafikk. De livlige fargene kan ha betydelig innvirkning på presentasjoner. Nettopp. Fargeklarhet er viktig når man viser frem visuelt innhold. Hva med vedlikeholdskostnader? Vet du om laserskrivere er mer økonomiske? Ja, de krever vanligvis sjeldnere tonerutskifting sammenlignet med blekkpatroner. Det ville absolutt redusere bryderiet og spare tid. Det er også verdt å merke seg at laserskrivere ofte har lengre levetid. Lang levetid kan rettferdiggjøre den første investeringen. Har du gjort mer research på spesifikke modeller? Jeg har sett på noen modeller som får utmerkede anmeldelser for pålitelighet. Det er smart. Kundetilbakemeldinger kan gi verdifull innsikt. Jeg vurderte også garanti- og kundeservicealternativene. Godt tenkt. Støtte kan være viktig hvis det oppstår problemer. Absolutt. Tross alt vil jeg sørge for at skriven min fungerer problemfritt. Har du tenkt på nettverksmuligheter? Ja, jeg foretrekker en skriver som kan kobles til trådløst. Det gjør det enklere for flere brukere. Det er virkelig fordelaktig. Trådløs tilkobling øker fleksibiliteten ved utskrift fra ulike enheter. Jeg heller mot en modell som også tilbyr mobil utskrift. Mobil utskrift vil gjøre det enkelt å skrive ut dokumenter på farten.
Det er absolutt en moderne bekvemmelighet som mange brukere setter pris på. Jeg anbefaler at du sammenligner priser hos flere forhandlere for å finne det beste tilbudet. Det er et godt forslag, Anna. Jeg skal også se etter salg eller rabatter. Å handle rundt kan føre til betydelige besparelser. Takk for innsikten din. Du har klargjort tankene mine om skriven. Jeg er glad jeg kunne hjelpe. Gi meg beskjed om hvilken skriver du bestemmer deg for å kjøpe. Jeg kommer garantert til å holde deg oppdatert. Jeg setter pris på støtten din gjennom hele denne beslutningsprosessen.